Snakker du med mormor? Hallo, mamma. Hallo, mamma. Skal jeg også lige sige hej? Hej. Det er mormor, tror jeg. Ja, mormor, ja. Ja, mormor, ja. Er det mormor? Jeg tror, det er mormor. Er det sandt? Mormor, ja. Hvem ringer du til, Lisa? Hvem snakker du med? Alisa, hvem snakker du med, skat? Ringer du til Nilam? Er det Nilam? Ja. Prøv at ringe til Nilam. Vil du ringe til mormor? Er det også til Nilam? Var det mormor eller Nilam? Og mormor, ja. Nilam? Mormor? Nam? Nhà mama yo la. Nhà mama yo. Nhà mama kas. Mama. Nhà mama yo đâu vậy? Là nhà mama yo. Har du snakket med mormor? Ja, mamma, ja, la. Mamma? Godt skat. Du er dygtig. Hallo. Ja, mamma, ja.